Vi har bak oss en sommer med sterk og intens debatt om kraftlinjer. I Hardanger har folk lenge vært i harnisk over planene om å bygge en ny 420 kV kraftlinje mellom Sima og Samnanger, og det toppet seg da klager på konsesjonen ble avvist i juli. Sommerens drama i Hardanger førte til en av tidenes største retrett i norsk politikk. Klager på konsesjon for Sima og Samnanger ble satt på vent til en hadde fått en fullverdig gjennomgang av hele saken. Sima og Samnanger er unik på mange måter. Hovedgrunnen til at regjeringen måtte snu i denne saken, var at det var stor lokal motstand mot denne linja. Alle kommunene i regionen var mot luftspenn, det samme var fylkestinget i Hordaland og de politiske partiene i fylket. I tillegg var det interessant å se hvordan bergenserne støttet motstanden mot luftspenn i Hardanger. Det er positivt at olje- og energiministeren ønsker full gjennomgang av saken om Sima og Samnanger, og at regjeringen har opprettet 4 fagråd for å få en fullstendig og uavhengig gjennomgang av saken, før det endelige vedtaket blir fattet. Høyre har klart fullverdige utgreiinger lenge, så dette var i tråd med Høyre sin ønske. Høyre har ikke tatt stilling til valg av løsning, men er svært kritisk til den prosessen som har vært, og vi ser også at Statnett har tatt selvkritikk på prosessen, og det er bra. Mange innbyggere reagerer også på at det er stor forskjell på hvordan staten handsamer store utbygginger av linjenettet med store naturinngrep, og hvordan grunneiere og andre blir behandlet når de skal gjøre større eller mindre utbygginger på sine områder. Kraftnett er svært viktig infrastruktur, og det må tas særlig hensyn til dette ved utbygging av linjenettet. Likevel kan det stilles spørsmålstegn med hvordan en sammenligner denne utbyggingen med annen utbygging i verneverdige områder. I Ålfoten i Sogn og Fjordane fikk grunneierne en godt dømme på det. I 2004 søkte de om å få bygge en 650 meter lang og 4 meter brei vei i Førsdalen. De fikk avslag på søknaden bl.a. med grunngiving av urørt natur og biologisk mangfold i området. 6 år senere fikk staten et grønt lys for å bygge en 11 km lang og 40 meter brei trasé for den nye 420 kV-linja mellom Ørskog og Faredal gjennom samme område, uten at grunneierne kan se at naturverdiene i området har endret seg. Det er et stort paradoks som også mange andre ser. Høyre har tidligere kommet framlegg om å sette ned et ekspertutvalg som skal legge til rette for styrket satsing på utvikling av ny kabelteknologi. Høyre har også en høring i Stortinget om dette i september. I sakspapiret har Kristelig Folkeparti flere merknader om behov for ny kabelteknologi som Høyre er samd i. Derfor støtter vi også dette punktet i saken. Det har blitt stilt spørsmål om tilliten til Statnett, NVE og OED, og ikke minst de tette bandene som ofte er mellom disse etatene i flere saker om kraftutbygging. Sivilombudsmannen har handsamet saken om Sima-Samnanger, og i brev til OED viser han til at ordlyden i delegasjonsreglementet ikke er oppdatert og endret i tråd med den praksis som forskrift og delegasjonsmyndighet benytter, og som skal være gjeldende framover. I brev fra Sivilombudsmannen står det: «En slik langvarig uoverensstemmelse mellom ordlyden i de aktuelle delegeringsvedtakene og den kompetansen som faktisk synes å være delegert fra OED til NVE, kan bidra til å undergrave tilliten til forvaltningen generelt og til NVE og OED spesielt. Det er svært viktig å ta tak i disse utfordringene, og at det blir klare ansvarslinjer mellom etatene.» En annen utfordring som også har blitt aktualisert i det siste, er at det blir lagt fram bare ett alternativ til linjetrasé når det blir søkt om konsesjon. Det må vurderes om det ikke har vært hensiktsmessig å ha flere alternativ å velge mellom, slik at en kan vege ulike fordeler og for og mot når viktige saker skal handsames. Høyre er også glad for at ministeren i svarbrev til komiteen viser til at de tar sikte på å fremlegge en sak for Stortinget om de overordnede føringene for den fremtidige utbygging og oppgradering av landets overføringsnett for kraft senere i denne stortingsperioden. Høyre har ved flere år ønsket en fullstendig gjennomgang av nettpolitikken. Nå får vi en god anledning til å diskutere fremtidens nettpolitikk og fremtidens løsninger. Høyre ser fram til å delta aktivt i denne debatten.